Vi var her i går. Nye muligheter med ny teknologi. Gjennomsiktige plastlesere er muligheten. Vi har allerede plastbøybare lesere for blekk. Men vi vil ha i farger, og vi vil ha tabloidformat. Vi vil ha samme kvalitet som papir. Da kan mye skje, og det skal dere si litt på i øvingen. Øving 2. Vi nevnte dette her med å lage tilpasse avisen til hvert enkelt sted, eller tilpasse avisen til hver enkelt person, som en mulighet. E-bøker har egentlig hatt enormt gjennomslag. I år 2000 forsøkte man med elektroniske bøker, og det funket ikke. Det kom en del bøker, ingen kjøpte de, ingen leste de. Hvorfor ikke? Fordi at du måtte lese de på en vanlig PC. Det var tungvint. Det var bedre å ha papirboken. I dag er e-bøker en suksess. Noen leser på mobil. Folk som tar trikk og buss, da er mobil veldig fin for å lese bok på, for det er en liten enhet. Det tar ikke mye plass. Mange av disse amerikanerne kjenner, de leser bøker på mobilen sin. Eller du kan lese det på en Kindle, også en liten, lett håndterlig leser. Så det her illustrerer noe, at en ny teknologi kan være revolusjonerende god, men så faller den sammen fordi at det er noen detaljer litt dårlig leser. Når kvaliteten blir bra, så får du gjennomslag. Av de nye bøkene som Amazon selger, så er over halvparten i e-bokformat. Kindle-leseren tar bare noen få klikk og kjøper en bøk som vi sa, billigere enn papirutgave. Amazon taper penger på det her forresten, for de har subsidiert disse e-bøkene. Det er vanskelig for avtaler med forlagene, for forlagene henger igjen i en papirverden, og der papirboken koster det samme som e-boken. Og da kan du kanskje like å ta papirboken. Egner seg i dag kun for tekstbaserte bøker sort-hvitt, og mange gamle bøker blir tilgjengelige. Jeg vet å krankle disse bibliotekene, så sier bibliotekarene, ja, hva med gamle bøker, de vil jo ikke være tilgjengelige hvis ikke biblioteket har de. Du finner de her, Gutenberg og bokhylla nå, der ligger bøken i tekstformat. Så det er fine med IT at du kan ta vare på alt. Du har ikke lenger et plassproblem, så alle gamle bøker kan du smekke inn i systemet. Piratene tvang platebransjen til du legger om. For opprinnelig så var all musikk på fysiske medium. Først var det vinylplater, denne gamle store plater. Så ble det vinyl i litt mindre format. Fikk vi kassetter, fikk vi CD-er, DVD-er. Den overgangen der, den var egentlig ganske smidig. For å gå fra vinylplate til en digitalplate, det er en grei overgang fra platebransjen. Det samme forretningsmodell, fortsatt kjøpes musikken i platebutikker. Om platekompaniet selger vinyl, eller selger DVD-er, eller kassetter, det er et fett. Det er samme modell. Men å gå fra et fysisk medium til streaming, det er det vi kaller på godt norsk en sånn disruptive teknologi, en brytningsteknologi. Det er en ny type teknologi som endrer hele bransjen. For når du streamer, så trenger ikke du lenger noen til å trykke platen og distribuere platen. Du trenger ikke lenger platebutikken. Det er en klar konsekvens av å streame. Det andre er at musikken blir billigere, for før hadde du en kostnad per enhet. Det har ikke du nå. For det er så å si gratis å lage og distribuere musikken. Så nå kan du få en abonnementsordning, sånn som du har via Spotify, der du får tilgang til all musikk hvis du bare betaler et fast månedlig beløp. Men det er disruptivt mer enn det. For før så hadde plateselskapene, folk som var ute i musikkbransjen, og så fant de nye talenter. Og så skrev de kontrakt med 100 stykker, og så håpet de at en ble en Elvis eller et eller annet som de kunne tjene masse penger på. En eller to av 100 tror de var så på suksessraten. Så de 100 andre,
eller 98 andre, så kunne de tape litt penger eller tjene lite, men så hadde de en eller to. Så hvis du var musiker og skulle tjene penger på musikken din, så måtte du inngå en kontrakt med et plateselskap. Kanskje en 10-årskontrakt. Og plateselskapet var da interessert i å få tak i mange og håpe at noen slår gjennom og blir laget hit. Men i dag så kan du som musiker legge ut musikken din på nett selv. Du trenger ikke plateselskapet. Du legger ut musikken på nett, og så håper du at den blir lastet ned og hørt. Du må legge den ut gratis. Men hvis det er en måte å gjøre deg kjent på, hvis du blir kjent, så er folk villige til å betale penger for å komme på konserten dine, og så videre, og så videre. Så vil Spotify lage musikken, så tjener du penger på at den ligger der. Så når du går fra det fysiske platen til streaming, så endrer hele verden seg. Men de som fikk det til, det var altså Pirate Bay og alle de andre som hadde piratkopiert musikk. Gratis løsninger, ikke helt gode tekniske løsninger, men akseptable tekniske løsninger, gratis. Det tvang platebransjen til å skifte. Du ville aldri hatt Spotify og Vimp uten piratene. De så jo selvfølgelig fordelen med å streame musikk eller laste ned på nett i stedet for en fysisk. Platebransjen forsøkte å holde igjen. Sannsynligvis ville det vært mye mer taktisk for platebransjen å snu mye tidligere. Og snu måtte de gjøre uansett. Så streaming er nå den dominerende form for distribuering av musikk. Vil bli det for video også. Her har vi et lite kapasitetsproblem. Du trenger en ganske rask linje for å streame video. Det gjøres allerede i dag, sant? Du kan inngå Netflix-abonnement eller Kanal Digital eller masse filmabonnement. Min erfaring er at det er litt på kanten nå. Jeg bruker en telefonlinje hjemme, og Netflix på en telefonlinje blir dårlig kvalitet. Altså det Netflix gjør, i stedet for å stoppe sendingen, fordi de ikke klarer å sende fort nok, så bare demper de kvaliteten. Og når du så House of Cards var det greit nok, men skal du se en naturfilm med den kvaliteten, så vil ikke det gå. Så det er litt på kanten forløpig, rent kapasitetsmessig på video, men på musikk har vi no problem. Og så har vi selvfølgelig ingen leserbegrensninger på musikk, uansett hva slags medie du har. Selv denne vinylplaten fra 1878, så måtte du ha en spiller. Sånn, vi ser forskjell til boken. Boken kommer med sin egen leser, papirboken, men her må du ha en spiller uansett. Den eneste musikken som ikke trenger en spiller, det er den på disse små sveivegreiene som du får spilt noen strofer, internasjonale eller hva som helst med sveive på. Lirekasser var jo også musikk som var innbygd i spilleren. Unnskyld om det måtte du ha en enhet, men du fikk i hvert fall enheten med musikken. Men digitale formater har selvfølgelig mange andre fordeler. Gratis utsending, nesten gratis distribusjon, gode søkemuligheter. Og så er det interessant, musikeren har jo vært livredd for disse digitale tjenestene. Selvfølgelig for pirat, da var det ingen inntekter. Og med Spotify sa de, ja, vi fikk noen øre, men så viser det seg at mange band tjener penger på musikk som de har hatt før. Her for eksempel, Minor Majority, gamle sanger om igjen, sant? Folk bruker på dansefester og sånne ting, strømmer fra Vimp. De fikk 81 000 kroner fra Vimp, og så 81 fra Spotify, 66 fra Vimp. Det er jo penger tross alt, som de ellers ikke ville hatt. Men nå er den musikken som de lagde på 90-tallet tilgjengelig. Så før kom inntektene stort sett fra salg av siste CD. De gamle var jo ikke i butikken og var tilgjengelig. Nå oppdager de at inntektene for noen band kommer over mye lengre tid. Spesielt de som lager musikk som da spilles over lang tid. Så nye forretningsmuligheter. Moralen er, du kan bremse innføringen av ny teknologi. Godt eksempel har vi fra Ålesund på 1900-tallet. Da vedtok bystyret at ingen bil får lov å kjøre fortere enn 15 km i timen. Hvorfor det? Det var ikke noe sånn trafikksikringstiltak. Det var fordi at hest og kjerre kunne ikke kjøre fortere enn 15 km i timen. Og for at ikke biler skulle medføre en ublu konkurranse, så fikk de samme handicap som hestene. Men selvfølgelig, det virket ikke. Du klarer ikke å stoppe ny teknologi. Plateselskapene klarte ikke å stoppe ny teknologi.
norske forlag forsøker egentlig å hindre innføringen av e-bøker. De laget noe som heter Boksyer for noen år siden. 7 forlag gikk sammen om å lage en sånn felles portal. Komplett umulig å bruke. Du måtte logge inn flere ganger. Det var bare en overbygning du måtte logge inn på. Så ble du sendt til Kappel Dam for en bok, så måtte du logge inn på nytt igjen med en annen innloggingsrutine enn det du hadde før. Et nytt passord. Klart ingen brukte det der. Men de forsøker å holde igjen i den papirbaserte verden, for de tjener penger på bøker på papir. Og de er livredde for de forretningsmodellene her. Problemet er at da kan norske bøker bli utgitt på Amazon i stedet for. Så de må nok skifte, men de forsøker å holde igjen så lenge som de kan. Det vi har sett på noen områder, får vi en kjapp innføring i ny teknologi. Spesielt har nye løsninger tatt bort begrensninger i gamle. For eksempel mobiltelefon. Tok vekk en begrensning med fasttelefon. Den nye løsningen har klare fordeler. Elektronisk musikk, elektronisk video og også elektronisk bok. Her kommer det for fullt. Først der, hvorfor det? Jo, du måtte ha en spiller uansett. Nettkapasiteten var god nok til å laste ned musikk. Dette kommer, men vi har litt problem med båndbredden enda. Og dette kommer også etter hvert, men vi trenger noen tekniske innretninger for å kunne lese alle typer bøker. Og så har vi nye løsninger som gir helt nye muligheter, for eksempel elektroniske kart. Papirkart er store og fine, gir god oversikt. Fantastisk løsning egentlig, for du har både oversikten og detaljene på papirkartet. Men papirkartet kan ikke fortelle hvor du er, men det kan den GPS-en. Så i stedet for å bruke store papirkart, så bruker vi noen bittesmå sånne Garmin-enheter, som ikke gir den samme oversikten, men som kan fortelle deg hvor du er. Og det er jo ofte greit å vite. Men det tar litt tid for å luke ut tekniske problemer, sånn som en e-bok som man lanserte på 2000-tallet uten noen suksess. Det var ikke gode nok lesere. Vi skal lære opp kunder, overvinne eksisterende maktstrukturer som i plate- og forlagsbransjen. Vi må altså tvinge de som eier produktene over på de nye mediene. I musikkbransjen var det piratene som tvang den overgangen. I bokbransjen så blir det vel kanskje utlendingene som tvinger norske forlag over. Hvis jeg skulle snakke litt om det her, trykkeriene, hva skjer med trykkeriene hvis vi utgjør ting elektronisk? Jo, selvfølgelig, det blir mindre å gjøre på trykkeriene. De har allerede problem i dag, men bøker var en del av markedet, og ikke minst aviser og blader. Alt det her skaper problemer. Ikke bare har de konkurranse for Østeuropa, men de har også konkurranse ved at markedet blir mindre. Men foreløpig så utgir de fleste bøker på papir, og de fleste tidsskrift også på papir. Papirfabrikkene, de merker nedgang i spesielt i avispapir. Bokhandlerne, i England går bokhandlerne konkurs. I Norge så, ja, Notabene gikk jo konkurs her noen år siden, stort sett klarer de å overleve. Det er nok delvis fordi at papirbøker fortsatt er den typiske boken, men også for at bokhandler i Norge er egentlig mye mer enn en butikk som selger bøker. De selger masse annet. Blyanter og penner og skolesekker og hva det måtte være. Forfatterne og forlagene, hva ligger det med de med ny teknologi? Jo, det er mye lettere forfatterne å utgi bøker uavhengig av forlag. Den læreboken her er utgitt på et amerikansk forlag, men de turbøkene vi lager, de utgir vi på eget forlag. Oddbjørn Settem, som underviser på Handelshøyskolen, har lærebok som han skrevet selv, den utgir han på eget forlag. Selger direkte til studentene. Så forfatterne står mye friere nå enn før. Du trenger ikke nødvendigvis å ha en avtale med et forlag. Forlagene får litt problemer som plateselskapene får. Forfatterne som før var helt avhengige å utgi bok gjennom et forlag, i praksis var du helt avhengig av det. Du kunne gå til trykkeriet for å trykke boken din, men du skulle ha solgt den, distribuert den også, så du hadde et problem. Forlagene kommer litt til samme problem som platebransjen. De er ikke så viktige som de var før.
Det har vært mye snakk om den bokhandleravtalen. I Norge så har vi et unntak fra konkurranselovgivning der forlagene kan få lov av fastpris for bøker frem til 1. mai neste år. Det får liksom, ideen er å opprettholde et bredt bokmarked. Ideen er at ok, så tjener forlaget mye penger på politiboken til Jo Nesbø, og så bruker vi de til å subsidiere noen diktsamlinger. Men det er farlig å gi avvike fra konkurransereglene. Og mitt alternativ her er at hvis det er så viktig at disse lyriksamlingene blir utgitt, hvorfor ikke lage en norskbok.no-tjeneste som staten kan subsidiere, en tilsvarende som Amazon eller hva som helst, og der man forfatterne kan legge ut bøker, og så kan de ta 10 kroner per bok, 1000 kroner per bok, 100 kroner per bok, eller gratis, det velger du selv. Og så kan de som er interessert å lese disse bøkene, enten det er politiboken til Jo Nesbø eller den diktsamlingen, kan da laste de ned og lese de på sine Kindle eller PC eller mobiltelefon. Da har du opprettholdt tilgangen til litteratur, samtidig som du har unngått å lage endringer i konkurranselovgivningen. Så noen sier, ja, men forlagene gjør mer, de driver blant annet språkvask, men ikke i veien at du går på den websiden, så kan du be om å få tilbud på språkvask av den boken din. Eller markedsføring. Og hvis staten synes at de laster ned for få lyriksamlinger, så kan staten bevilge noen penger til markedsføring av de bøkene som ligger der. Så her er mange muligheter. Poenget er at hele denne bokloven som er diskutert så mye, det er en forgangen teknologi man henger seg opp i. Man henger seg opp i papirboken. For nå har du også muligheter til å legge ut akkurat hva du vil av bøker til hele folket på en veldig enkel hvis du hadde nettside. Det har vi diskutert før. Betalingsmodellen endrer seg, men det betyr ikke nødvendigvis at musikeren ikke får penger lenger, eller at forfatteren ikke lenger får penger. Er det noen spørsmål? Skal vi begynne på et helt nytt tema? Et vanlig uttrykk, vi har det på norsk også, det er detaljene som ofte kan være problemer. Det er veldig ofte når vi skal se på ny teknologi, nye muligheter, at vi fokuserer på de store forretningsmodellene, men glemmer detaljene. Så disse blir viktige. Dette er noe sammen med en kollega i USA. Vi skal snakke om deregulering av telekommunikasjonsindustrien i USA. I 1996 så vedtok man full konkurranse i en telesektor. Hva hadde man før det? Jo, et stort selskap. Akkurat samme som i Norge. Da hadde vi Televerket, etterfulgt av Telenor, som det dominerende eneste telefonselskap. Men så innså man at forsøke å øke konkurransen. Hensikten var å åpne for nye aktører, mer konkurranse, lavere priser, flere produkter og utnytte ny teknologi. Man mente med å få mer konkurranse, så kunne man i større grad utnytte ny teknologi som sånn internettelefoni og mobil og så videre. Men det her var jo bare en del av en større deregulering. Fly. Før hadde vi SAS på båten i Norge. De hadde avtaler med staten om hvilken ruter de fikk lov å fly. Nå er markedet deregulert. Hvem som helst skal komme inn og fly hva som helst. Bussruter, kraftlevering, tog og alt. Vi forsøker å få konkurranse. Noen ganger virker det, noen ganger virker det ikke. Men vi skal se på tele. Her er Porter sin konkurransemodell, og de av dere som tar økonomikurs er nødt til å møte den her et eller annet sted. Veldig enkel modell. Han sier at i en bransje så har du konkurranse mellom eksisterende selskap. Butikker i Molde, du kan velge mellom Rimi og Rema og ICA og Bunnpris. Det er konkurranse mellom eksisterende markeder. Flyselskap. Vel, vi kan fly til Oslo med Norwegian eller SAS. Vi kan ta videre til Bergen eller til Trondheim. Så kommer det inn nye aktører inn i bransjen. Vel, for noen år siden var det bare SAS. Så kom Norwegian inn som en ny konkurrent. Så har du konkurransekraften til de som skal kjøpe. Før kjøpte du billett via reisebyrået, og du endte opp med SAS, for det var eneste flyet som gikk fra Molde.
nå har du, for det du har fått internett, har vi som kjøper flybilletter mye større mulighet til å velge hva vi skal fly med. Og ikke bare fly. Hvis du skal kjøpe ny gressklipper, så kan du gå på Monter eller på Plantasjen og se på gressklipper, men du kan også gå på nett. Så vi som kjøpere har fått mye større konkurransemulighet. Og alle de aktørene, både de som er i Molde og de på internett, må forholde seg til det. At vi går og velger å kjøpe det vi synes er best og billigst. Substitutter, hva er det? Jo, vi kan kjøpe noe annet i stedet for. I stedet for å kjøpe en traktor for å klippe plenen, kan du kjøpe en automatisk plenklipper. Så det er substitutt som kommer inn, som erstatter noe. I stedet for å ta fly til Trondheim, så kan jeg ta Hurtigruten til Trondheim. Altså jeg kan erstatte flyreisen med en annen type reise. Og så er det de som leverer grunnleggende tjenester, i hvilken grad har de forhandlingskraft. Hvis du bor på Ona, og der er det én butikk, så kan si vel butikken, du må jo nødt til å bruke den butikken, det er lite kraft. Men hvis det er mange butikker på et sted, så har de større leveringskonkurranse. Så den sier noe om konkurransesituasjonen, hvem som er involvert, og dette med substitutt er ofte viktig, spesielt med å få en ny teknologi. Hvis du ikke finner platen i platebutikken, så kan du laste den ned fra nett. Billigere. Eller boken, eller hva det måtte være. Ok, vi går videre til deregulering. Ikke bare lot de alle få lov å lage teleselskap, men alle fikk tilgang til infrastrukturen. Problemet var at infrastrukturen på telenettet i USA ble eid av AT&T, og i Norge av Televerket. Skulle du ha noe poeng med konkurranse, så måtte du åpne den infrastrukturen for tilgang for andre. Og der definerer de en local exchange carrier, det er et lokalt telefonselskap, skal tilby tjeneste til hvem som helst, til andre selskaper, uten diskriminering. Det er litt sånn i Norge også. Vi har egentlig bare to telefonselskaper i Norge. Vi har NetCom, og vi har Telenor, og så hadde vi Tele2 som er på å trekke seg ut. NetCom har egne nett og egne tjenester. NetCom må levere tjenester til Telenor-kunder. Så hvis du er et sted der det er, og Telenor må levere dekning til NetCom. Så de tvinger, for eksempel hvis jeg ringer fra en fasttelefon, som er Telenor-telefon, via en sentral til NetCom, så må Telenor sette opp den samtalen til NetCom. Og tilsvarende kan jeg ringe fra en NetCom-telefon inn til en fasttelefon på en linje som eies av Telenor. Men de fleste selskaper i Norge, sånn som Chess og andre, de er rene salgsselskap. De har ikke noe teknikk, de kjøper bare tjenestene direkte av Telenor eller NetCom. Så vi har to telefonselskap på mobil, og ett på fasttelefon. Men igjen, for at den konkurransen skal fungere, så må de få tilgang til nett, tilgang til sentraler, tilgang til all software, alle understøttende systemer, sånn som det som skal sette opp et abonnement, bestilling av abonnement, tilby tjenester, vedlikehold, reparasjoner og avregning. Alt det her skal tilbys. Så politikerne har forstått at det ikke er nok å si at nå kan hvem som helst få lov å lage et nytt televerk. Hvem som helst skal få tilgang til det televerket har av utstyr. Og programvare. De vil gjøre det lett å få inn konkurranse. Så de tradisjonelle selskapene blir tvunget til å åpne all infrastruktur, linjer, sentraler, programvare. Startet med en enorm suksess. Det kom 900 nye selskaper til på kort tid. Men så oppdaget man at det var ikke så veldig enkelt. Og det selskapet som kompisen min jobbet i, så jeg også jobbet i litt, de gikk jo dukken etter en del år. De forsøkte da med IP-telefoni. Og hvorfor de gikk dukken? Det var for at det var for mye problem med detaljene.
Problemet var i stor grad disse her operasjon- og støttesystemene OSS. Her skulle de registrere nye kunder, sette opp samtaler, fordele inntekten mellom aktører. Uhyre komplisert. Enklere i Norge, for det er bare to selskap, men i USA var det mange selskap fra før. Masse fasttelefon og så videre som måtte ta hensyn til. Det skapte store problemer for de nye aktørene. Ja, 700 nye selskap i USA i år 2000. 90% måtte gi opp, så de fikk ikke det markedet en hadde bedt om. Telekommunikasjon er nok utrolig vanskelig å få konkurranse. Det er en gammel teknologi, dominert av store aktører i 130 år. Mesteparten av infrastrukturen lagt ned over lang tid til en svær kostnad. Det er forskningsdrevet. Televerket hadde sitt eget forskningsinstitutt, drev forskning på det her. Og så får vi konkurranse fra nye løsninger, sant? Dataavføring, streaming, IP-telefoni, Skype, WhatsApp, Twitter, Facebook, Instagram. Alle disse er kommunikasjonsløsninger. Så der vi før, ikke så veldig lenge siden, tilbake i 1990, i praksis hadde fast linjetelefoni fra Televerket, så har vi nå et uendelig mange måter å kommunisere på. Og veldig mange er selvfølgelig internettbasert. Inntektene fra telefondelen til teleselskapene er marginal. Inntektene er stort sett på data i dag. Men det er selvfølgelig data er også telefon og video og hva som helst annet. Så Telenor og Netcom tjener nesten ingenting på. Det er derfor det at samtale er egentlig blitt gratis. SMS er blitt gratis. Det du betaler for, det er dataoverføring. Men alt er jo dataoverføring. Alt er blitt digitalisert. Og nå tar jo Telenor back fast linjetelefon. Det blir altså igjen bare omgjort til et datanettverk. Så de som fortsatt har fasttelefon, de vil da få en fasttelefon som egentlig er en mobiltelefon. Det er en stor forskjell på telekommunikasjon og andre ting. Dette er viktig å være klar over. Når du lager datasystem, så må du hele tiden tenke på hva slags kobling har vi til omverden. Hvis du er veldig heldig, så kan du ha et isolert system. Da har du full kontroll. Når jeg lager det systemet for skip nå, så skal jeg kommunisere med et økonomisystem som heter Visma. Lese og skrive. Det er enkelt, det har jeg gjort før. Så skal jeg sende ut mail. Det er enkelt, det har jeg gjort før. Så stort sett er det et isolert system med begrensede koblinger til omverden. Nå er jeg rådgiver for varme- og badkjeden, de som står på alle bilene står utenfor her. Vi skal lage en mobil enhet til rørlegger. Problemet, den skal kommunisere med et system som heter Cordell, som er laget i Ålesund, som mange rørleggere bruker. Noe som heter Job Office, et system som andre rørleggere bruker, og andre system. Så her skal de hente data og skrive data til disse systemene her. Da er det mye mer komplisert enn det her. Så det vi legger vekt på er hvordan skal den kommunikasjonen foregå. Det systemet her i nettlaget, kommunikasjon gjør det komplisert. Og selvfølgelig, med tele så er kommunikasjon hele nøkkelen. Det finnes ikke noe isolert system. Vi kan ta opp en telefon, og så kan du ringe til hvem som helst i hele verden. Eller overføre data fra hvem som helst i hele verden. Så mens et nytt flyselskap kan nøyes med å trafikere noen få strekninger, så må teleselskapet akseptere at kunden ringer til hele verden. Så du har ikke noe sånn easy start. Fra første stund så må kundene få lov å ringe alle i hele verden. Du kan ikke si til kundene dine, jo, der skal få et billig abonnement av oss, men du kan bare ringe de som er kunder i vårt telefonselskap. Det går ikke. Så må de operere under strengt regelverk, blant annet nødsamtale i USA. Amerikanske myndigheter, hvis du ringer 911, så skal telefonen vite hvor den er henne.
Så hvis det er en fast telefon, skal de ha posisjonen til telefonen. Og hvis det er en mobiltelefon, skal de ha posisjonen til telefonen. Det er egentlig verst med fast telefon. For sin mobiltelefon kan fortelle selv hvor den er. Men fast telefon kan ikke fortelle det. Derfor må du også registrere på hvilken adresse denne fast telefonen er montert. Og når folk bytter nummer og masse andre ting, så må du passe på å dra med deg adressene rundt omkring. Veldig komplisert. Det krever samarbeid, også med konkurrentene. Det er mange standarder ute å gå, og ofte det som var et problem her, det var store avvik fra standarden. Så når standarden sa, sånn skal du sette opp en telefonsamtale, så kunne hende du måtte gjøre noe helt annet. Veldig komplekse prisfastsettingssystemer, mye verre i USA enn i Norge. I Norge har vi jo, før en gang i tid, hadde du rikstelefon, sant? Du ringte en sentral som satt opp telefonen til Haugesund. Så fikk du fjernvalg, det var dyrere å ringe Haugesund enn til Vestnes. Men nå har vi fått fast takst i hele landet. Amerikanerne holder fortsatt på med disse takstene. Jo lenger du ringer, jo dyrere blir det. Nå er selvfølgelig USA litt større enn Norge, da, så det er litt annet problem. Gode backoff-systemer blir viktige, men de finnes ikke. Og som det her firmaet fant ut, Broadstreet, krever stor egeninnsats også for ferdige systemer til virke. Krever veldig høy kompetanse i bedriften. Så vi skal nå studere en sånn C-LEC. En LEC, det var Local Incumbent Carrier, en fast selskap. En C-LEC, det er en Competitive Local Exchange Carrier. Så det er et nytt teleselskap. Helt Broadstreet. Amerikansk firma som forsøkte å utnytte dereguleringen, de kom startet i cirka år 2000. Vi skal se det på hva slags problemer som kan oppstå for en sånn gründerbedrift. Men de her var ikke noe sånn Chess eller Ludo eller Talkmore. De hadde som idé å tilby sin egen teknologi. Vi skal se på forretningsidé, teknologi og tekniske løsninger. Ok, nå har jeg klippet litt for han Jim sine foiler. Hva skal de tilby? Hva slags tjenester, hva slags produkter? Hvem er kundene? Hvem er konkurrentene? Hvordan skal vi tilby tjenestene? Hva slags teknologier skal vi bruke? Hva er kostnadene med å selge og gi disse tjenestene? Hva slags ressurser trenger vi? Grunnleggende spørsmål som enhver som skal lage et nytt firma må sette opp og finne svar på. Forretningsplanen. Hva slags type arkitektur? Hva slags prosesser, funksjoner og prosedyrer trenger du? Hva slags kapasitet har du? Hva trenger du av penger? Hvilken økonomimodell skal du bygge her ut fra? Ok. Dette er altså en competitive local exchange carrier, forkortet C-LEC, altså et lokalt telefonselskap. Tre venturekapitalister hever inn 62 millioner dollar. Et finansieringsselskap 120 millioner. Altså 200 millioner dollar, 1,4 milliarder norske kroner for å starte opp. Dette er mye penger. Ikke tro på at det er mulig å starte opp noe i Norge som skal konkurrere med noe på verdensbasis. Glem det i starten. Du får ikke nok kapital. For Innovasjon Norge kan du få noen 100 000 fra Forskningsrådet, kanskje opp til en million. Men det er altså småpenger. De her snakker om 1,4 milliarder. Sånne penger må du ha, og du må ha det relativt raskt. 8 grunnleggere, 400 ansatte. Ok, bakgrunn, hva var forretningsområdet her? Jo, det var å tilby bredbåndstjenester til små og mellomstore bedrifter. De mente at det var et marked som i liten grad var servet av de incumbent local exchange carriers, altså de eksisterende selskapene. De ville gi dem en datalinje med telefon på IP. De ville gi dem en ATM-linje, en asynkron overføringslinje, tradisjonell telelinje. Dette var i år 2000, så i tillegg til den
IP-linjen vil de også tilby en tradisjonell analog telefonlinje. Og så vil de gi kobling til det sentrale telefonnettet over en sånn DPS, altså en digital pakkeswitchet nett. De hadde kontorer i 15 byer. Altså de hadde de begynte vel med Philadelphia, så hadde de New York, og så hadde de, så vidt jeg husker noen på vestkysten, 15 personer innen salg, 3 personer innen kundestøtte, 3 tekniske, og så ledelse 4 personer. Så de hadde cirka, hva er det her? Det blir noen 25 personer på hvert enkelt kontor. Her er litt arkitekturen, det her skal vi ikke se på i detalj, men jeg brukte lang tid på å forsøke å forstå det her. Hos brukeren skal vi tilby telefon, fax og en ruter. Dette her er altså i gamle dager, i dag, ikke sikkert du vil ha den, ikke sikkert du vil ha den. Koblet til et sentralkontor, egentlig en sentral som det vanlige telefonselskapet eide. Så vi må inn i det sentral, sette inn utstyr, koble på. Og så har vi et svært anlegg, det er det som dette Broad Street eier, på hver marked, østkysten, vestkysten, midt-USA og så videre. Og så en kobling til hovedkontoret, til det eksisterende telefonselskapet, for det du skal ha sende regning og så videre, og så andre markeder. Så vi skal ikke gå i detalj, men det her består av veldig mange komponenter. Vi skal ha telefontjenester, lokal, ringing, langdistanse, voicemail, var aktuelt i år 2000, ikke i dag. Og så alle de tjenester vi har med telefonen, du kan overføre telefonen til andre og så videre, du kan vise hvem som ringer og sånne ting. Og så skal vi understøtte kontantkort. Dette her kortet du kjøper, så du kan ringe for eksempel langdistanse med Sprint eller ATM-nettverket. Standard datatjenester. Det begynner å være litt lettere i dag, for nå er mye av disse her sære tjenestene, sånn som voicemail og fax og sånne ting, forsvunnet. Andre aktører, de eksisterende telefonselskapene, de eier ledningsnettet, de eier telefonnummerne, og de eier kunden. Du skal forsøke å stjele kunden fra han. Så har vi det som heter IXE, det er fjernvalgselskap, ATM, Sprint i USA. Og så har vi uavhengige telefonselskap rundt omkring, så har vi nødnummer, og så har vi en del andre tjenester. Alt dette er uhyre komplekst. Her er et eksempel på et sånt local access and transport area i New York State. Innenfor det området her ringer du for en takst. Skal du ringe utenfor, så er det en annen takst. Dette må du holde orden på. Du må vite hvem du ringer til. Så ringer du herfra til hit, så er det dyrere enn å ringe herfra til hit. Du skal registrere kunder, sette opp samtaler. Og hadde det vært innenfor ditt eget nett, så hadde alt vært greit, men du skal koble opp til andre sine nett, også til konkurrentene sine nett. Kompleks prissetning. Kompleks fordeling av inntekter. Hvis du setter opp en telefon herfra til hit, til hit, til hit og til hit, og så kanskje noe mobilt her til hit, så er det mange aktører inne i bildet. Og hvis denne der samtalen koster 12 kroner for han som ringer, så skal du fordele de 12 kronene på alle sammen. Vi skal se litt på det her. Her kan du ringe fra det nye telefonselskapet til et standard telefonselskap. Lokalt. Vi går bare fort gjennom de her. Du kan ringe inn et teleområde, en sånn latområde som vi så på kart i sted. Du kan ringe fra eksisterende selskap til et nytt lokale samtaler. Du kan ringe fra et område til et annet. Du kan ringe fra et nytt telefonselskap til et langdistanseselskap, altså et fjernvalgselskap.
Du kan ringe fra et fjernvalgselskap inn til det nye telefonselskapet. Du kan ringe fra et nytt telefonselskap til et annet nytt lokalt, og så videre. Uansett hvor du ser på det her, så er dette komplisert. Så har du selvfølgelig masse IT for å understøtte det her. Du har ditt eget system, markedsføringssystem. Du har kjøpt et standardsystem for å sette en ordre i effekt, holde orden på ordre, men det må du tilpasse. Du har kjøpt standardsystem for å sette opp en ny kunde. Du har kjøpt standardsystem for å fakturere en kunde. Standardsystem for å holde orden på kunder. Du må understøtte det at kunden flytter telefonnummer fra et selskap til et annet. Du skal ha helpdesk. Du skal ha et finansielt system som holder orden på alt du skal betale. Du skal ha lønn. Du skal ha et HR-system for å holde orden på dine ansatte. Så det de gjør, de kjøper inn masse system, bygger opp de her og håper at de vil virke. Men det er ikke alltid enkelt. Skal du bygge et eget system, eller skal du kjøpe? Det er et spørsmål som Skip nå har, som rørleggerne har. Hvis det finnes system der ute som gjør jobben, så kjøper du. Det er stort sett regel. Men ofte er ikke du fornøyd. Skip nå vil ikke finne noe system som gjør jobben. OSE vil ikke finne noe system som gjør jobben. De eksisterer ikke i markedet. Fordelen selvfølgelig, hvis du da lager det selv, så har du fått noe dine konkurrenter ikke har. Så det er en fordel. Når varme- og badkjeden skulle se på en sånn mobil enhet for rørleggere, så vurderte de en del eksisterende systemer og fant ut at ingen var gode nok. Derfor har de lyst til å lage sitt eget. Men de må kunne kommunisere med andre system. Ok, her er de avgjørelsene. Hvor lang tid tar det å bygge? Hvor lang tid tar det å implementere et ferdig system? Hva er kostnadene med å lage eget kontra kostnadene med å kjøpe? Hva er kostnadene ved å understøtte og vedlikeholde system? Hvor mange ressurser trenger du for å kjøre systemet? Vel, på sånne standalone-systemer som Shipno og OSE, så går det stort sett uten noe særlig support. Litt kanskje, og er da at det andre kommer inn i bildet hvis det skulle være noe problem. Men det er ikke noe stort problem. Men hvis systemet skal kobles opp til mange andre, så kan det bli en stor kostnad. Har du kontroll over endringer? Det er en fordel for å bygge eget system. Da bestemmer du hvis noe skal endres, eller noe skal legges inn. Hva slags kvalitet får du på understøttelse? De du kjøper den ferdige programvaren fra, i hvilken grad kan de understøtte programvaren? Det kan hende at du kjøper programvaren fra et firma i Norge som leverer programvaren, men skal du skje vedlikehold, så må det skje i Kina der du utvikler programvaren. Det er, jeg vet om det problemet. Altså, du har programvaren som virker, men det er ingen i denne verden som tør å gjøre endringer i den programvaren, for det er ingen som har kompetanse på det. Da har du et problem. Og har du laget programmen selv, så har du selvfølgelig full kontroll. Hva er funksjonalitet? Et eget system vil selvfølgelig oppfylle alle krav, men det koster penger å utvikle det. Kjøper du et ferdig produkt, så må du ta det de har. Hvor åpner systemet til integrasjon? Det er et litt problem her når vi skal koble oss opp til andre system, at noen av systemene er gamle og ikke helt åpne for integrasjon. Når vi lager det systemet her, så vil vi lage et system som baserer seg på sånne åpne plattformer som HTML5. Og så vil vi bruke sånn REST-teknologi. Det er en sett av regler som gjør at du kan bygge sånne web-applikasjoner som kommuniserer med andre på en enkel måte. Og så vil jeg bruke JavaScript. Og så det som heter JSON, bare for å komme inn i detaljene her, JavaScript Object Notation for kommunikasjon. Dette er teknikker som kan si vært utviklet i de siste 10 årene, men mange gamle system er basert på teknikker som var utviklet i gang på 80-tallet. Så lager du et nytt system i dag, så vil du få en helt annen åpenhet mot integrasjon enn når du kjøper et ferdig system. Denne skal vi ta i detalj, men det skal vi ikke. Men dette er en oversikt fra år 2000, hva kan de tenkte dette systemet her, og sånn de bygde det opp.
Så vi ser at enorm kompleksitet. Vi tar pause til kvart over, skal vi få sett litt med det her.